Walkout, eller? Ty faen, starte med walkout, du! SM, gir man det bra! Gir man det bra, belgisk! Det er bra, Unai! Hva faen skjer da? Er det den dagen i dag? Det er den dagen i dag! Hva faen? Oi, første pakken! Faen. Jeg visste at dette var en bra dag. Skål, boys. I dag så skal jeg teste ut teorien 100-kronerslag versus 10.000-kronerslag. Dette er et lag som jeg er med ærlig innrømme å si at jeg har brukt over 10.000 norske kroner på. Så skal vi i dag ta og teste det laget her opp imot dette laget som egentlig skulle se ut sånn her. Det er et åpent kort her på høyre siden, som heter Christian Pulisic, som er blodekstinkt. Jeg har suttet en halvtime og prøvd å snipe han. Har tapt hver bidrag i runde. Så dere skal se for dere at høyrevingen er Pulisic, ok? Veldig viktig, for det laget her i totalestimert verdi er 50k. Jeg vil påstå å si en knøvla hundrelapp. Tro meg, jeg skal i dag bevise at et 100-kronerslag er bedre enn et 10.000-kronerslag. Tja! Så i stedet for at det er en Christian Pulisic der, så kommer jeg til å hente inn Rodman. Problemet med Rodman. Problemet med frøken Rodman her, er at hun er extinct hun også. Kun har muligheten til å kjøpe inn for en Rodman. Hva skal du i London? Jeg skal gjøre kaos. Meg og Øde seg at the wheel. Neida, det er noe IE-greier vi skal på. Vi skal på Clubhouse. Rodman er milf. Klink, ass. Klink. Bare ikke se for det som sagt at det er Pulisic og ikke Rodman der, inform. Det var eneste mulighet til å spille at jeg har råd til nå, så forhåpentligvis er ikke Rodman så god. Og hvis hun er god, så må du bare tenke at det er Pulisic. Tja! Men har vi trua på Uhara, boys? Rodman, hun er jo blodheit. Ikke bare på det ytre, men også hun ser ut som en bra spiller også. Også i dag har jeg prøvd å snipe Pulisic sånn seriøst i en halvtime. Jeg sto før streamen og prøvde å snipe henne. Helt jævlig. Helt jævlig. 152.000. Som sagt, boys, ser for at hun koster 10k. Faen. Er det en fuck? Kjøp Polan! Boys, del 2 av dagens stream kan inneholde noe som inkluderer min far. Spørsmålet er jo bare om jeg er verdig til å kjøpe en Diego Polan. Dragen har sagt totalt nei. For å spare et Polan-manka igjen, boys, kan jeg få en drage eller en reject? Dragen har sagt klink nei. Det har groet manka igjen, boys. Ok. Bare for å ha som backup-jokere, så tar jeg med Caroline Kline og Mbappe på benken. Men hvis jeg kommer til å bytte inn dem her to, for noen av spillerne, så bare tenk at det er et 50k-lag. Ikke tenk på at jeg investerer inn to spillere hvert 5 millioner inn i laget her hvis jeg bytter dem inn. Det er et 50k-lag. Bare slå opp med hun, så kan vi bli sammen, baby! Nei, boys. Passer seg ikke å slå opp med hun nå, ass. Eller egentlig generelt aldri. Hun er baby mama, hun damene, ass. Redigerer det her til en bronserspiller, og det her til en bronserspiller. Ok, William gjør det. Eller sinne dere som redigerer. Ikke la som at det her er en puppe og Caroline Kline. Ok, bra. Supersubs, Alvarez, Koeman, Gyökeres, og ikke tenk på at Caroline Kline eller en puppe er på benken. De kommer ikke til å bli brukt. Og så er det jo taktikk da. Hvordan skal vi løse det her med taktikk? Det er mange som driver og sier, ja, kan jeg få kode, kan jeg få dit, kan jeg få dat? Vet du hva, det er et godt poeng. Skal vi spille 4-3-2-1, gutta? Eller skal vi spille samme greia som jeg gjør på hovedkontoen? Da må jeg advare dere, den er ganske så støgg. 5-2-3 taktikk. Det gidder vi ikke. Ok, jeg tror jeg har det. Vi skal gjøre noen endringer faktisk. Vi skal komme oss ned i en 4-5-1 flat. Dette er kanskje noe av de mest brukte formasjonene til nå, boys, på 4 på IFC. Og så skriver vi inn denne koden her. Og T for Thor. Boom! Og her har vi det. Ok, så player roles her. Det ser jo helt normalt ut, ikke sant? Men, vi skal trykke til høyre her. Sånn blir det å se ut. I en 4-3-2-1. Og vet du hva? Jeg har jævlig troa på dette greiene her. Har jeg testet det? Det har jeg ikke. Men, nå skal vi faktisk bevise at det laget her, som egentlig koster 50k, for det er Pulisic på høyre og ikke Sven og ikke Rodman inform. Tenk det, som sagt. Ja. Gjør det. Haaland var hissigproppe her forleden, ass, i går. Var det i går? Over i går var det. Steike så hissigproppe han var. Biambola! Biambola! For faen, i går så strakk jeg meg noe ekstremt. Å nei! Jeg spiller New Gen! Fucking hell, boys! Nå kommer det å gå til helsikken her med for meg. Ok, boys, vi får bare bite det sure eple. Å nei, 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 nei. Nei, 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 boys. Ok, hvis jeg vinner den her nå, da er det et mirakel. Ok, det der er sånn ekstremt idiotisk av meg. Så skal han spille den langs bakken. Lamine Yamal. Ok, det går til helsikken, boys. Kan vi bytte til all-gen allerede nå, eller? Bra løst. Ikke bra løst. Bra løst. Ikke bra løst.
Okay. Han dreit på meg greit der, ass. Angissa finner Rodman. Rodman. Tja! Speed boost. Let's go. Så må vi jo kødde litt på vingen her. Sånn. Ut, inn. Veldig bra. Shannon Loglo. Ok, da driter jeg meg ut. Men det går bra. Det går ikke bra. Faen ta. Frenke ser ganske god ut, ass. Er det crossplay på Olgen? Det vet jeg ikke, ass, Jok. Ja vel, da tenker vi. Kødde litt. Finner Rodman. Rodman finner Shannon Loglo. Jeg må ha den her til Lavelle. Vi tester. Deilig red time der da, boys. Ok, får ikke den ballen der. Sambo, ikke den ballen der. Oi, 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 oi. Det er kokos, boys. Det er veldig kokos her. Herregud til kokos. Bra spill det her, altså. Pace boost. Ok, ok. Vet du hva? Vi kunne jo ha klart å bli litt greie på connection også, tror du ikke det, boys? Nei, nå er jeg optimistisk her. Før var jeg ung og dum, nå er jeg bare naiv og dum. Alright, boys. Det ble et hederlig, stygt nederlag på Next Gen. Vi gjør de tiltakene vi må gjøre, nemlig å sette på barnesikringen for Johans. Vi må gå og spille Old Gen. Ok, gutta, vi har kommet oss over på det vi gamle gutta spiller, nemlig Old Gen gameplay. Nå kan jeg love dere at det er andre boller som vises. Hvis ikke det er det, så er det ekstremt kleint. Men nå har jeg tro på at dette kan bli kaos. Hallo, hallo, Julnes! Ok, nå møter vi Evolution-grinderen her. Han har kjørt Enzo som Evolution, ja. Er det en greie det også, eller? Kimi Kjørebæk, 69 pace. Er det så smart? Ok. Vesentlig andre boller enn New Gen gameplay. Pia! Fader! Det er Pulisic, boys. Tenk at det der er Pulisic og ikke Rodman. Pulisic hadde gjort det enda bedre. LeBron James of soccer. Ok, og da har du kickoffen, boys. Det er bare sånn Olgen er. Sånn er Olgen. Kokos, kokos, kokos. Så må vi tenke at det der er Pulisic. LeBron James of soccer. Bam. Bam! Nugent er så dårlig. Brutteren tanker om Hero Hazard. At jeg tenker at alle som har fått han i sin starterpack på Hero, det gjør meg så ekstremt takknemlig for hvordan rettferdighet og livet fungerer. Jeg er så glad på alle som har fått en Hero Hazard i sin starterpack. Kunne jeg ha ønsket meg han selv? Nei, det går bra! Ok, en ny kickoff, boys! En ny kickoff, boys! Kickoff all gen! Hater det faen til alle greiene her, altså! Faen, hva må jeg gjøre på kickoffen av HC? Høvlende jævlen, eller? Jeg klarer ikke kickoffet. Jeg er som en sånn der reperbane som bare kom og ta meg. Men se nå, boys. Jeg leder 4 mål på kvarter. Velkommen til all gen. Kom igjen. Hva i all verdens navn når det ikke skjedde der, da? Straffe der. Rødt kort over, da! Hva i helvete! Ok, han skyter i midten. Ok. Det blir rødt kort, det. Sibrutteren. Hvordan får man den? Hvordan man får hero packen? Ta fader, ass. Jeg klarer ikke å holde fangst, ass. Du må ta forhåndsbestilt. Det er det der. Du må forhåndsbestilt det før 20. august, er det. Stemmer. Ok, det her går til helvete, boys. Jeg tar RQ-ret. Men nå tester vi jo hovedlaget. Og da skal vi spille den her. 4-3-3 kontroll, men du spiller 3-4-3 angrep. Men skal vi klare å se om vi klarer å få utrettet noe annet da, boys, med 10.000 kroners laget, som jeg kaller det for. Da møter vi jo en med 22 i cam her, da. Nå skal vi teste hovedlaget. Skal prøve å holde litt mer fokus nå. Håper du playoffet mot Thuram eller Rafinha da? Jeg håper Rafinha. Rafinha kan være brått noe vi gjør, ass. Der Ødegård, veldig bra. Så boom på Doku. Og Doku er quickstepper. Han kan ta pace boost. Pjau! Og så bam! Og så bam! Det der hadde også 50K-laget klart å gjøre, boys. Veldig bra løst da, faktisk. Chua. Ødegård. Doku! En puppers! Woohoo! Ok, det er kanskje litt andre fordeler med å bruke en puppe. I think sometime in the life. Men det er kanskje også taktikken. Dette er en start på at vi også kan gjøre det helt samme tilsvarende på det andre laget. Just trust the process. Ok, nå er vi på 50K-laget igjen, med taktikken fra hovedlaget. Litt fokus igjen nå da. Klarer vi å holde det, boys? Hvis du har Trickster, boys, så har de en skuddfinte som er ekstremt bra. Legg merke til det hvis du har Trickster-spillere. Bra, Pavar. Ikke bra, Pavar. Bra, Pavar. Nei, ok.
Ok, det der er snaskegum, det greiene der, ass. Wow! Keep calm and collected, boys. Bra det. Vi spiller bra nå. Ok. Første seieren, boys. Vi tar den. Femtekolaget her nå beviser seg veldig, veldig bra. Blir det London på oss på torsdag? Eller blir det bare at vi kommer oss opp til Gardermoen og står der og runker kalkuk? Det er spørsmålet. At vi blir flyplasspill, så er det enda med det. Laget her av Samba, Marquinhos og Hakimi. Ai, den fireren bak var fin. Åh, det er headeren. Ok, det der er jo nesten... Veldig bra, boys. Call me collected. Etter vi endret taktikken, gutta, så synes jeg det her ser vesentlig mer lovende ut. Ok, nå sliter vi. Nå sliter vi. Ja, dere måler å lock my nice on fire, boys. Ok, det var godt gjort av han, ass. Prøv oss på nytt igjen. Veldig bra passning her nå, over til Williams. Og så var Williams over igjen til Lazari. Skyt at det er Lazari som er der. Vil jeg skal reise til Voss for at du skal ta bilder med meg? Nei, den der, ass. Corner, ass, boys. Enda ikke lært meg hvordan jeg skal la defende dem. Ok, ny corner. Heldigvis ikke. Bra, ut der nå. Er det offside? Det er ikke offside. Boys. Der, vet du. Ok. Se for dere som sagt at det der er Pulisic. Ikke Rodman. Pulisic hadde gjort det der mye bedre. Ok, kickoffen, boys. Herregud. Kickoffen er min verste fiende. Ok, corner. Takk. Ja, men i all verden da, rike da. Hva var det der for noe? Men Markdan er på. Veldig bra. Bra av Rodman der. Ok, det der er next level IQ av meg, ass. Og jeg fikk det på strekk, Pulisic. Eller Rodman, da. PS5. Boom. Ok, Pulisic hadde gjort det der bedre. Jeg lover. Ja, men vi spiller sånn her nå. Vi må lære oss det her nå. Og så gjør vi sånn. Og så gjør vi sånn. Yes! Let's go, boys! Ser dere det, gutta? Med en gang vi går over til denne taktikken her, så er det bedre. Etterpå nå, etter kampen her, så skal vi jo teste hovedlaget. Men jeg skal bare fortsette med litt det vi er inne på. Vi er inne på noe veldig vakkert nå, vil jeg påstå, med spillestil. Åh, så har han Udogi også, vet du, på venstrebekken. Der, vet du hva, bekker jeg over? Bekkene i år er faktisk så viktig, ass. Folk glemmer egentlig viktigheten av en supergod bekk. Han her har to veldig gode bekker. Ok, nå må vi bare se der, ja. Ja, men det der er godt gjort av han. For jeg har jo selvfølgelig knekt den koden med vingespillet. Nå går vi innover. Der! Åh, det er sånn synd akkurat en liten, sånn liten tå der fra Danilo. Skjønner dere? Det hadde vært igjennom. Og så sliter jeg med det mellomrommet her, da. Det der var litt synd, da. Jeg synes det var en veldig enkel mål å slippe imot. Nei, så skal du gridde meg, din jævla taper. Der, og så der. Ok, greit det. Den tar vi. Greit, Sar, du har vært en helt OK spiller, men nå skal vi få inn en liten joker i arme. Nå kommer en puppe inn, og Karoline Kline inn for Williams, og Rodman går venstre i vingen. Nei, en puppe, så er det du gjør. Så får han ballen med seg. Nedtur, Mayday Boys. Mayday Boys, den er stegg, ass. Mbappe. Oi, oi, oi. Ok, jeg får faktisk frispark da. Sambo Anguissa. Ok, det gikk jo da. Klarer vi en til da? Nære! Ja, det fikk nesten bryttet en ball der. Vi er ikke ferdig. Vi får en til, gutta. Vi får en til. En puppe. Boom! Pacen! Boom! Nei! Corner av mål. Power! Nei. L in the chat, boys. Fikk team optimic boniface trade. Det er heller rått, da. Anders. Vi møter Neymar nå. Vi møter et ganske spesielt lag her nå, vil jeg påstå. Et kult lag. Så får jeg et panzer touch. Der kommer Akinjemi forbi.
Fucking Jamie er lekki, han er frekk. Faen ta Haas boys. Ok, Mayday boys. To sinnssyke tabber av meg der. Kanskje jeg må dra ned linja min litt. Bra, Karoline Kline. Oi. Ok, det der er naughty, ass, en puppe. Veldig naughty. Jeg sendte ballen i bakrommet her nå. Han tar LN-chipen der. Det så jeg jo. Tre år før han gjorde det, men så får han ballen tilbake da. Det er synd at det ble sånn, ass. Men hvis jeg bare fortsetter med det her nå, og får Doku på ball, og så bare gjør sånn her, så skal det gå ganske nice. Bra, da har vi 3-2. Det er bra å defende meg, faktisk. Ja da, den er heldig. Ok, flytter han keeperen sin. Du må slutte å gjøre ball rolls, ass, Jans. Den er så støgg! Den er så støgg, men det er i puppeffekten, boys. Så er det sånn hjerneblødning igjen. Da skal vi slippe inn en ny hjerneblødningsscoring. Vi gjør det, vet du. Det er fjerde, det er i hvert fall tredje scoringen. Der gir han en scoring. Det der er så sykt av meg at jeg fortsatt gjør, ass. Skal vi ikke lære snart? At dere holder ned R2-knappen for mye, ass. Men hun der er Gaze, hun er... Oi, det der er sykt. Ok, takk Mbappe. Der får vi han fram. Nei, men i all verdens navn og alle dager, boys. Der er du, Karoline Kline! Da kommer Lufter True Ballsen igjen gjennom, boys. Må jeg passe på her nå. Det er så synd, vet du. Det er så enkelt på å score mål på meg. Det er så sykt synd. Da mister jeg den streaken min nå for å klare å komme opp til 4. divisjon på denne her. Og så er det det der som skal ødelegge meg. Det er det der som skal ødelegge meg. Fy fader, ass. Ai. Det er... Ok, det er kickoff-manneken. Vi holder oss i hvert fall... unna tap. Så enkelt kan det egentlig gjøres. Men så driter jeg meg ut. Ok, kom igjen nå. Nå setter jeg meg ikke så fremover igjen, så skal jeg bare lune litt mer tilbake. Og så ikke sentre sånn useriøse passninger. Så blir det liksom litt for enkelt å komme seg gjennom, da. Men vi skal ha kontroll. Vi skal ha kontroll. Det sa jeg håpefullt før det der skjedde. Oi. Oh my god. Det er liksom litt umulig å få koblet opp spissene sine her nå. Se. Mbappe inn der. Og så skulle jo den der, ja. Ja, den er fin, den er fin. Nei, skal du RQ for meg nå? Ikke gjør det, ja. Det er sykt å gjøre, eller? Men er det noe dere i chatten ser som er åpenbare, stygge ting jeg gjør? Hva er det jeg burde gjøre mer av, eventuelt? Ok, nå skal vi teste trekanten. Sånn, nå er jeg på trekanten. Det var en bra trekantpassning også. Ok. Boom. Ok, der er vi inne på noe, Karoline Kline. Nice. Og det sitter litt langt inne å selge Karoline Kline. Det er fordi at hun har et så bra navn. Hva kan liksom gi Vini som navn? Vini. Er det like bra nok som Karoline Kline? Vini Houdini. Cool. Den der var ikke dum. Vini Houdini. Er ikke helt på samme nivå som Karoline Kline. Det må du ærlig drømme, ikke sant? Men den er ikke dum. Sånn, nå må jeg passe på her. Nå kommer det, vet du. Der kommer det. Så er det sånn synd. Det er problemet. Men altså, jeg tror det er en liten detalj som kan endre så mye gameplayet. Fordi det som skjer nå er bare at det er som en sånn åpen reperbane hele greia. Dette er sånn som en åpen reperbane. Her må jeg bare... Vet du hva det jeg må gjøre er jo... Så da er vi i gang igjen. Faen, altså. Det blir for simpelt. Så kan det jo bli nice, da. Se her, for eksempel med Mbappe. Den er fin. Og så boom. Så det der skal jo være scoring. Skal det ikke det? Vi er inne på mye bra. Riktig bra grunnspill. Men det der, eller trekanten der, den blir scoring. Det er rart.
Ha en mega rageful inntrykk her nå, sånn at jeg klikker i vinkel. Så hva faen? Hva er det du gjør, Joe Gomez? GG. Ok, vi må gjøre ting her, boys. Boys, jeg trenger hjelp. Hva skal jeg gjøre for noe for å klare å knekke koden? Redd meg.